Bingo! Your Pokemon have weak points, I can nail them. Jeg er ganske fornøyd med teamet mitt, altså. Det må jeg si. Det finnes sikkert bedre team der ute, og bedre strategier å bruke og det som er, men jeg har alltid vært en casual spiller på en måte. Jeg har aldri vært noe sånn competitive i noe som helst spill, egentlig. Jeg synes det er imponerende, de som faktisk klarer å gjør det profesjonelt og sånt da, det må jeg si. Det står respekt til det. Jeg kunne ikke tenkt meg det selv, jeg vet ikke helt hvilket spill jeg skulle valgt da i så fall. Hvilket spill er det jeg liksom kunne blitt skikkelig god på, som jeg kunne vært med i turnering for å vinne premier og titler og det som er. Jeg har ikke peiling. Nå synes ikke jeg det er så spennende å se på det selv heller da. Det er liksom, du har jo CS-turneringer og Pokémon-kort-turneringer og Pokémon-spill, på en måte, ja, turneringer. League of Legends, du har mange spill de har svære konkurranse på. Men, nei, jeg følger ikke med på noen av de, egentlig. You hammered me! Det eneste jeg husker er at jeg følte litt med på en CS-turnering med Atle, som har vært med på kanalen tidligere, og da, det klippet som jeg skal til å si nå, det endte jo opp og en sånn failed compilation av noe slag i senere tid, og det så vi direkte når han så på det på, jeg vet ikke om det var på Twitch eller hvor det var, men da det er så mye kleid som skjer noen ganger i sånne gaming-settinger da, på både E3 og spillmesser og presentasjoner, E3 og sånt hacks, og da var det en fyr som satt med dama si da, de kan ikke ha vært mer enn ja, 16-17 kanskje. Og kamera panet over publikum, ikke sant? Og så han at de var på storskjermen, og så tenkte han, skal jeg kysse kjæresten min, liksom? Men så dyttet hun ham unna. Og han liksom, nei, skal ikke kysse nå, liksom? Og jeg vet ikke om de... Jeg håper at de har kysset før, at det bare var at ikke hun ville gjøre det på storskjermen, noe til å si, men... Å, det ble så kleit, for han prøvde jo ut, og hun bare dyttet ham unna, så ser han fikk det kleine smilet etterpå, bare sånn, vet du hva, nå dommet du akkurat ut foran hele verden, liksom, for alle var sånn, nei! Åh, stakkars fyr! Ja, ja, vi ser deg på treningssenteret, holdt jeg på å si. Nei, det var, jeg fikk skikkelig vondt av, altså. Det var, og meg og Atle reagerte på det, vi var bare, åh, nei, du kødder. Altså, det trenger ikke å, du var på sin tungekysse på skjermen, men gi i hvert fall et lite nuss, da, så at ikke du dummer ut foran hele verden. Det, jeg synes så synd på han, som sagt, det var så dårlig gjort, for det, ja. Og det kommer på, som sagt, på en sånn failed compilation det, så det kommer ikke til å bli glemt, for å si det sånn. We study Pokeballs technology on this floor. Ja, kanskje Silphcore, kanskje det er de som har laget Pokeballene og sånt, det kan jeg med. Jeg vet ikke helt historien med det, og hva de representerer, og alt jeg på å si, men ja. Nei, og det er jo... Men det er jo klassisk å gjøre det på... Det er litt forskjellige... type... sports... kamp her, både, jeg tror basketball har gjort det, hvor de panner over til forskjellige folk i publikum. Det er ikke alltid at det er sånne ting, at det er det nussekamera, alt jeg på å si, Valentine's-greiene. Det er noen ganger at det kan bare være... Jeg tror det er basketball, at det er noen som ligner på visse karakterer, og så viser de bilder av karakteren først, og så viser de den i publikum som ligner på den karakteren, da. Men jeg tror de gjør det på alt, som sagt, både basketball, baseball, NFL, kanskje, jeg vet ikke. Følger ikke så mye med på baseball, for det er jeg i hvert fall ikke med på. Der har jeg null peiling. Følger ikke noe særlig med på hockey eller ikke på basketball. Nei, men det er ikke så mange sporter, altså. Og langrenn og skisport generelt er jo veldig populært i Norge, men det har jeg aldri vært noe særlig interessert i, altså. Aldri vært interessert i. Det eneste jeg følte litt med når... det var supereffektivt, da. Pluss at jeg ble poisonet. Det eneste jeg følte med litt når Nordtug var med, når han gikk langrenn. Det var bare langrenn han gikk, for det er skyskyting også, men jeg tror ikke han gikk skyskyting. Men da herjet han jo sånn med svenskene. Han lekte jo med dem, liksom rett før målstreken, så liksom stoppet han opp, og det var skikkelig moro, for det er alltid deilig å slå svenskene. I hva som helst, egentlig. Så
Så det var den eneste gang jeg følte litt med på det. Hvis ikke så er det... Jeg liker å følge med på fotballkamp i ny og det da, men da må det være et lag jeg holder med. Dang, blast it! Jeg gidder ikke å følge med hvis det er to lag ikke jeg bryr meg om. Det gidder jeg. Ok, nå husker jeg igjen ikke hvilken etasje som hun er på, men... burde vi få heala litt igjen her? Og denne gjenkjenner det hvis jeg kommer litt, for at jeg tror det var som sagt midt på eller noe. Prøver sjette etasje. Jeg må huske den jeg først finner ut av det, i hvert fall. Her tror jeg ikke jeg har vært før. Her tror jeg ikke jeg har vært. Hadde vi hvilken etasje var det på, da? Kan jeg ta et kjapt søk på det? Nei. Okay, jeg tror bare, det er cirka på midten her et eller annet sted, tror jeg. Det var her vi akkurat var. Kanskje litt høyere opp. Hvis ikke så... Nei, jeg har jo en del potions og sånt. Jeg bruker litt av det, skal vi se. Antidote har jeg også, så det er greit. Antidote. Så kjører vi på med... Jeg har super potions. Vi kan bruke der. Slipper vi, og... ja, jeg må fortsatt finne ut av hvilken etasje hun er på, da, for da slipper jeg å bruke items og sånt. Det har jeg ikke evig med, ok. Jeg tror jeg må starte på første etasje igjen, nå, for nå, når jeg først begynner å bruke de der portalene, holdt jeg på å si, så mister jeg helt... jeg vil gjerne gå gjennom alt sammen, og finne alle itemsa. Slåss mot alle trenerene, jeg har egentlig lyst til å gjøre det, så... ok, jeg tror som sagt at vi fullførte første etasje, det tror jeg sa. Så da... jeg vet ikke om vi... det var her jeg gikk i en av de... greiene der, så jeg vet ikke om jeg har vært på alle stedene. Der var det en sånn teleporteringsgreie til. Jeg tror det er en trener til her borte, eller Team Rocket Dude. Nei, det var det ikke. Men allerede i andre etasje så er det den portalen vi trenger for å komme oss til dit vi skal, da. Må jeg bare huske på det at det er i andre etasje. Jeg kommer sikkert ikke til å huske det, men ok, da tar vi her. Da var det en Team Rocket Dude. Intruder, spotted! Det var noe helt eget, altså, nå var jo jeg der fra starten da, når Pokémon kom. Jeg husker ikke, jeg tror ikke jeg så den første filmen på kino, men jeg kjøpte den, jeg fikk den på VHS og så den der. Og det var et helt eget sånn, jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det, men når liksom noen såpass nytt kommer da, og alle liksom, så å si alle aldersgrupper, mest barn da selvfølgelig, ble jeg så hekta på det, og ble jeg sånn... Det var liksom Pokémon overalt, og det var Pokémon-kort, det var liksom... Generelt, den som var på Pokémon må jo være styrterik. Wario. Han må jo være styrterik, det er jo... Det har blitt så populært over hele kloden, egentlig, i alle land. Kort, filmer, serier... spill, altså, absolutt alt. Team Rocket has taken command of Silco. Yeah, no shit. Så nei, og jeg savner den tiden også, for det var liksom det som var moro på skolen å snakke om Pokémon da, og kjøpe Pokémon-kort og bytte, og... det var noe helt eget, altså. Jeg savner det. Og bare det også, som sagt, når vi tradet liksom da, så var jeg veldig glad for at jeg fortsatt har den save-fila. Og jeg har alle tre starterne på det originale spillet mitt. Klart å fullføre det her om dagen, jeg tror jeg snakket om det i serien også. Jeg husker ikke hvem jeg fikk det fra, jeg tror ikke det står på statsa hvem på en måte jeg har fått det fra heller. Det hadde vært litt kult hvis det plutselig står liksom det Atle eller et eller annet på de, det hadde vært litt moro, men... jeg liker i hvert fall å gjøre det hvis jeg får lov til å låne spillet til folk. Så pleier jeg noen ganger å gi det navnet fra de jeg får det fra, på en måte, for det er moro å se på sendetid, med mindre at det har noe å si på om Pokémon ikke gidder å høre på meg, da, for det er noen ganger at Pokémon reagerer hvis
det ikke er din på en måte, men det er mest kanskje bare levelet. Hvis den er for høyt levelet, og ikke du har kommet deg langt nok i spillet, så står det at den ikke vil obey, eller et eller annet sånt, og det er noe dritt. Det er noe dritt hvis ikke de vil obey, altså. My Pokémon are my loyal soldiers, ok. Jeg tror du har litt feil synspunkt på Pokémon, men greit. En Pokémon. Med maskingevær nå. Ja, weapon, altså, ja, nå kommer sikkert til å bruke... Jeg er helt sikkert til å bruke self-destruct når jeg snakker om det. Kan vi prøve å treffe en horndrill da? Var rask her også. Jeg burde bommer. Fuck sake. Et eller annet jeg skulle si. Jo, nå husker jeg ikke hvilket spill det var. Jeg tror det var Pokémon Ruby eller Sapphire. Som jeg har på Game Boy Advance. Hvor jeg liker veldig godt Slaking i det spillet. Jeg synes han er veldig, veldig kul. Men... Det som var greia med den, eller var kanskje Brilliant Diamond som jeg hadde egentlig en Snorlax. Men det som var greia der var at han gadd jo bare å angripe annen hver runde. Han hadde en sånn type ability som gjorde at han ikke angrep hver runde. Og det var noe dritt altså. Fy fader, det var den kule stackingen, og så angriper han bare annen hver runde. Og liksom loafing around sto det at han gjorde på move nummer to da. That rotten president, he shouldn't have sent me to the Tixi branch. Presidenten av Silphco. Nei, altså, så ellers, det var nesten så jeg bare tenkte at hvis i fremtiden jeg skal ha type slack-off, altså, jeg vet ikke om den kan ha noen andre ability, eller om du er fucked, at den alltid har liksom det, husker jeg ikke hva abilityen heter, men at den har bare angripet andre hver runde da, jeg vet ikke om det er standard for slacking, men, det er i hvert fall veldig synd, i så fall. For det er en veldig kul Pokémon, en veldig sterk Pokémon. Det er liksom nesten generasjon 3s Snorlax, egentlig. Veldig avslappet, veldig sånn chill Pokémon, men den er veldig sterk. Og jeg, enten Ruby eller Sapphire, det har vært moro å ha hatt et full playthrough på det også. Jeg tror jeg spilte Emerald, så kanskje jeg, men det tror jeg livestreamet. Nå husker jeg ikke om jeg fikk med alle de videoene, men det har vært moro å lage en ordentlig serie, sånn som jeg gjør nå med... det her da, at jeg kan jo egentlig gå litt oppover og så ta litt forskjellige Pokémon-spill når jeg holder på da. Spiller det her nå, ikke sant, og så har jeg planer med å enten gå videre til Pokémon, herregud, hva heter det ena? Enten Pokémon Crystal, Gold eller Silver. Og Gold og Silver, jeg tror jeg har Crystal, og så har jeg Soul, er det Soul Silver det heter, det som var remaken til DS, den har jeg fullført, men aldri fullført Crystal. Det kan faktisk hende jeg fullfører Crystal. Det er bare sånn å se. Og se hva som skjer. Jeg burde egentlig ha fullført Warcraft også. Jeg vet ikke om jeg har gjort det når jeg laster opp den videoen her, men det er vanskelig, altså. Det begynner å bli hjertelig vanskelig nå. De siste par kampanjene i Frozen Throne expansion packen er... det er ikke bare, gitt. You dare betray... Betray? Jeg har ikke... trosse dere kanskje, ja, men jeg har aldri betrayet dere. Jeg hatet dere fra dag 1, ja. Det har aldri vært... aldri vist noe lojalitet til dere i hvert fall. Hvis dere trodde at jeg var på laget deres på et eller annet tidspunkt, så tok dere veldig feil. Det eneste jeg har kanskje synget litt med når Jesse og James tar trallen sin, holdt jeg på å si. Prepare for trouble! Make it double! Jeg digger den stemmen til James, altså. Veldig sånn der, oho! Unite all peoples within our nation. Han høres veldig... snobbet ut da, og det er jo, det stemmer jo også det, for han har jo veldig rike foreldre. Han skulle egentlig ta over et sånt svært mansion. Han skulle gifte seg med en eller annen dame som lignet akkurat på Jesse. Det er i serien der, altså, hvis ikke dere har sett det. Men han ikke ville det, og det er det som er så rart, for han er i Team Rocket og de sliter med penger, men så kan han egentlig sitte på masse penger, ja, hvis han arver det da. Men han vil jo ikke gifte seg med noen han ikke vil gifte seg med, bare for pengene på en måte. Traitor, shut the fuck up, jeg har aldri vært venn med dere. Conquer the world with Pokemon. Ja, conquer, altså... The Rocket came and took over the building. Så skal de klare å regjere verden, liksom. Oh dear, help me, please.
Look at him, he's such a cat. Wow! Hun var ikke imponert over mannen sin i hvert fall. They must have targeted Silph.co for our Pokemon products. Ja, det er nok det. De sitter på teknologi. Det er kanskje de som har lagd Pokédex nå, kanskje? I am one of the four. Ja, da var det enda en av de brødre vi hadde. Nummer to. Bror nummer to. Nei, jeg ser ikke helt hvordan de skal klare å regjere verden akkurat. Det... Og så må det i hvert fall være veldig... veldig flaut å bli stoppet av en 10-årig guttunge som har 6 Pokémon. 10-årig gutt med 6 Pokémon klarer å stoppe en hel kriminell organisasjon liksom, fra å ta over verden. Da tror jeg det er bare å legge ned hele organisasjonen med en gang, altså. Flame out! Vi får redd opp, hvertfall. Tar alle Team Rocket-udene. Nå tror jeg vi har tatt alle på den etasjen her. De omringer liksom... Vi fikk ikke noe ut av de folka som var inne her, da, men vi fikk jo skravla med de, holdt jeg på å si, men... Men har jeg brukt... Jeg tror jeg har brukt de der teleporteringsgreiene litt nå, ja, for jeg tror ikke jeg har vært her. Show Team Rocket a little respect. Nei, det fortjener dere ikke, rett og slett. You don't deserve it. That was super effective. Hurt like a bitch. Alright. Hoft. Hva er det for noe? Oppskrift på sjokoladekjeks. Pokemon report for Pokemon evolve only when treated by Link Cable. Det er 4 stykker i det spillet her, ja. Hva er det kan være, da? Det er... Machoke som utvikler seg til Machamp, det er Haunter som utvikler seg til Gengar, det er Graveler som utvikler seg til Golem, og det er... hvem er den fjerde? Mistet jeg helt... Jeg begynte å si, jeg sa i hvert fall 3 stykker, men da mistet jeg litt... Pokemon Lab created the Porygon, the first virtual reality Pokemon. Ja, ok, nå mistet jeg litt om Pokemon Report slash fakta. Ja, det er en type laget Pokémon, det heter Pokémon Report. Over 160 Pokémon Techniques have been confirmed, og er såpass. Så det er nesten litt sånn... Det er nesten som en Mewtwo, det er aktig da, til den ble laget, liksom. Pokémon som ble laget. There shouldn't be any children here. Og det var en Team Rocket dude, ja. Var ikke kledd som det. Det er en juggler. Ja. En juggler som er med i Team Rocket, ja. Ja, vel. Stemmer, jeg glemte å heale før jeg gikk inn her, ja. Sorry about that. Mr. Mam. Hjertelig irriterende den lyden, egentlig. Stopper ikke helvete for noen ting. Goodness. Team Rocket, dude. Oh, night. Team Rocket is an uproar over some intruder. That's a boy, right? Yeah. Fucking up their plans. It's so fun. Bra tatt, ja. Ok, skal vi se om vi finner hun nurse-dama nå, da. For det hadde vært litt kjekt nå. Fortsatt ikke helt finne ut av hvilken etasje hun er i. Nå er vi tilbake i andre etasje i hvert fall. Back to the second floor. Det kanskje på om det var gjennom denne, det var det.
Ok, så i hvert fall andre etasje, og så vet jeg hvem panel vi skal gå i for å komme oss dit. Det står jo ikke... Det er jo ikke noe merke av hvilken etasje det er her.